Det skal bli debatt her i Team Antonsen, og det skal handle om begravelser, nærmere bestemt kvinnenes plass i muslimske begravelser. Utgangspunktet for denne debatten om kvinners plass i begravelser er et innslag på NRK 2-programmet Migrapolis, som gikk for noen dager siden. Se på dette. Det som er viktig er at du ser at menn de står rundt begravelsen, og kvinner de står liksom litt unna. Og det er at på grunn av at liksom, noen kvinner kan være i mensperioden, og det... Og da er det ikke tillatt å gå i begravelsen. Ja, det var altså et ekte klipp fra Migrapolis, og Geir Trygve Jølsrud fra Akershus begravelsesbyrå. Du reagerer på at kvinner må stå langt unna ved muslimske begravelser. Ja, jeg reagerer veldig sterkt på dette, for jeg synes det er helt forkastelig at kvinner må stå 100 meter unna bare fordi de kan ha menstruasjon. Det synes jeg er galt, jeg synes det er forhistorisk. Ja, Kali Iqbad, du er talsmann for de muslimske begravelsesbyråene i Oslo, og har ikke Jølsrud et poeng her at kvinner må stå langt unna fordi de kanskje har mensen? Det er vel litt forhistorisk. Jeg har lyst til å spørre Jølsrud om en ting. Jølsrud, svar på et spørsmål. Synes du mensen er så innmari deilig? Synes du ikke mensen er noe urent og ekkelt? Svar på det jeg spør om. Altså, det er jo irrelevant om jeg... Se på meg! Jølsrud, når jeg spør om en ting, så ser du på meg. Synes du mensen er innmari fin? Se på meg når jeg spør om ting, Jølsrud. Du kan godt se på han, Jølsrud. Du kan godt se på han. Han fortjener det. Synes du ikke mensen er noe ekkelt, Jølsrud? Er det du prøver å si? Synes du er deilig med mensen? Nei, jeg synes... Ikke sant? Skal jeg si deg en ting, Jølsrud? Khalama, khata khala, det er ikke khala. For khala, shabba khala, det er bekhala. Hva sa du til han nå? Det er vanskelig å forstå. Litt ordtak. Hva betyr det ordtaket? Haren er store, tenner min små labber. Mm. Men, Jeg synes i hvert fall fortsatt, jeg synes det er forkastelig i hvert fall at jeg må stå 100 meter unna. Altså, ikke bare hake Jølsrud tross et poeng her da. Okay. At de må stå unna på grunn av mensperiode, er ikke det? Jølsrud, se på meg litt. La meg spørre deg om, Jølsrud, kan du se på meg når jeg prater til deg? Ta se på han da, Jølsrud, så kommer vi videre. Jølsrud har lyst til å spørre, Jølsrud, hva heter mora di? Hva heter mora di? Sissel. Akkurat Sissel. Ok, jeg tenkte at Sissel dør da, ikke sant? Og du sørger, du er kjempeleide, fordi Sissel mora di er død, ikke sant? Så arrangerer du begravelse. Og du er kjempetrist, de griner masse. Og så ser du plutselig komme masse damer, ikke sant? Med mensen! Så kommer gale sånn, har mensen, og det bare søler mensen, og smører mensen over hele der. Synes du det er fint? Synes du det er respekt for mora di? Synes du det at Sissel Jølsrud får mensen over hele seg? Synes du det er fin begravelse, Jølsrud? Se på det. Synes du det er en fin svar, da? Synes du det er en fin begravelse, Jølsrud? Nei. Nei, ikke sant? Ja. De kan jo bruke bind. Du, bind? Har du sett hvor tynne de bindene er, eller? Har du sett hvor tynne og små de er? Tror du ikke at skjønner... Se på meg når jeg prater til deg. Se på meg, Jølsrud. Har du sett de bindene hvor tynne de er? Mensen bare renner forbi og ut på hele begravelsesgreia. Har du sett de bindene? Har du sett det, Jølsrud? Svar han da. Bare reklamen. Bare reklamen? Sånn. Nå var det fin, Jølsrud. Jeg lurer på om Jølsrud tappte debatten der, tør du ikke det? Nå var det jammel for mens i hele trynet. Han holder deg til, han er bare en jævla luser av Jølsrud. Jølsrud, denne debatten tappte du, så det sang, Jølsrud. Ja, det er helt sikkert. Og kanskje vi nordmenn bør lære litt av våre nye landsmenn. Hvor langt må de stå unna? Litt forskjellig teori på det, jeg mener 5 kilometer. Ja, de liberale, de mener... De liberale mener 2,3 kilometer. Ja, i hvert fall, vi har noe lære, tror jeg, at de bør stå et stykke unna når kvinner har mensen, som er litt ekkelt. Takk for nå, og du tappte så veldig også, Jølsrud. Ja, det var enormt du tappte. Ja.